Takk for at dere kommer noenlunde presis. Jeg beklager, jeg litt forsinket, men det fordi det skal være en undervisningspresentasjon. Og da var det litt installasjon der. Men jeg altså svært glad for at dere kommer klokken 9 presis, fordi det også en del oppsummering i begynnelsen. Og hvis dere da husker fra i går, så stilte jeg da et spørsmål om ordets forutsetning, historie, dets betydning. Det betyr å få kunnskap om. Man kan si bare det å få kunnskap om noe kan gi begeistring, innlevelse og faktisk en slags følelse av glede. Det er noe en ting. En annen ting er at det også kan gi respekt for faget, det at du får hele bredden, hele den store variasjonen som dette faget representerer. Og ikke minst, når man spør seg om hva som er nyttig, hva er det for formgiver, arkitekter og designstudenter som kan ha nytte av historien. Normalt så er jo historien gjerne slik at vi betrakter det som noe støvet, uaktuelt, noe som ikke er for det moderne mennesket. Jeg nevnte Corbusier i går, som da sa at historien er min eneste læremester. Og det er nettopp den holdningen man skal ha. Ikke for nødvendigvis, og jeg hører hva jeg sier, nødvendigvis å kopiere. Fordi så åpen må man være overfor omgivelsene, når man ikke minst bygger 90 gammel, at i noen tilfeller må det å kopiere være riktig. Det å kopiere omgivelsene kan i visse sammenhenger, når man ønsker en helhet, og det er det vesentlige, være det eneste riktige. Fra det å kunne faktisk hver eneste detalj i kopieringens kunst, til det å frigjøre seg fullstendig med en kontrast, begge deler fordrer at man kjenner de historiske omgivelsene. For å kunne la det en intelligent kontrast, hvis det er det man vil, som en slags sluttholdning etter en analyse forståelse av de eksisterende. Nei, her trengs det en helt annen moderne bygning. I dette historiske miljøet så trengs det en kontrast for å vitalisere ikke bare det nye bygget, men også vitalisere omgivelsen. I andre samlinger kan det være fullstendig ødeleggende for omgivelsen. Det blir ødeleggende først når man altså ikke har analysert historien. Altså, historien som en forutsetning i nytt og gammelt er et nyttig kunnskapstilfang for omgivelsen. I tillegg til altså, som jeg nevnte, det med terminologien, det å opptre profesjonelt, kunne de enkelte elementenes navn og plassering, slik at man får oversikt over bygningenes struktur, og ikke minst stilenes særtrekk, som i sin tur vil føre til at det å forstå ved å lære denne enorme variasjonsbredden, den er hentet fra en som heter Sir Bannister Fletcher, som hadde en standardbok som har vært ekstremt viktig nærmest i 100 år, arkitekturhistorien, hvor han sier at «This is architectural history on the comparative method», det vil si for å lære særtrekkene i en stil, for eksempel det greske, så vil man bruke, brukte han den metoden, at han sammenlignet med perioden før og perioden etter. Da så du hva som var spesielt. Hva var nytt? Hva var motivenes vandring? Hva var variasjoner? Hva kunne sies å være fullstendig annerledes på grunn av tilfang i samfunnet? Det ser man best i samfunnet. Og dere ser på oppgavene deres, så er det noe av poenget, at dere skal karakterisere en stil ved å sammenligne hva som er foran og hva som er bak. Det var altså hans metode. Og det er jo nettopp det som er interessant. Det er å få bredt ut variasjonsbredden som historiekunnskap gir, nettopp for å kunne si til seg selv: jeg har også med mine særinteresser plass. Jeg kan også utøve fullstendig variasjon over det som er typisk for min samtid. Det er tillatt, for historien er så variert at man vet dermed at et problem, en funksjon, en utfordring kan løses på mange. Så altså, historiestudiet er nyttig, og altså konkret nyttig, og helt avgjørende for å lage en intelligent, moderne arkitektur.
når det gjelder nytt i gammelt. Hvis vi altså da sier at vi har noen forutsetninger, det ene for å kunne lære av historien som moderne forbindelse, så er altså det ene at man lærer terminologi, det andre med infill, og det tredje som jeg introduserte for deg i går, arketypen. De grunnleggende arketypeformer som ligger bak stilen, og som vil være da noe vi kommer til å arbeide med i den siste teoriuken. Det altså å lære historien betyr også, som Corbusier sier, å barbere bort dens særtrekk, det som er stilos, det som er håndskriften til de ulike punktene som skifter i holdninger. Barber det bort, og sier Corbusier, da finner du de elementære grunnformer som alle formgivere varierer over. Altså, jeg har tillatt meg å kalle det for arketypene. Og arketypene, som er det vi skal snakke om, tak, vegg og gulv, og byens arketyper i slutten av forelesningen, men også denne forelesningsserien, men også da smugle inn under forelesningen som vi skal ta nå, når det gjelder hver enkelt stilperiode. Alle disse arketypene har et, vil man også se i historien, uansett størrelsesnivå, så opptrer de. Vi som formgivere har et eget felles språk, om det er landskapsarkitekter, urbanister, hustegnere eller gjenstandsformer, et eget språk som vi finner i alle størrelsesnivåer, hvor de fremstår som felles visuelle egenskaper ved en form. Et tårn har en kontur, en massevirkning, en konstruksjon. Det samme som et fjell har. I Arizona er fjellene helt annerledes enn de er på Vestlandet. Det ene er massivt og formet, det andre er lagdelt nærmest en skikt. Vi kan karakterisere det på samme måte som vi kan bruke nøyaktig de samme ordene for å karakterisere en stol, eller et interiør, eller en blomst. Det vil si vi har en felles terminologi som viser altså at uavhengig av disipliner, uavhengig av forskjellige spesialiteter, så har vi et felles overflødighetsord å øse av, det som er terminologien vår. Og vi kan tillate oss faktisk og gå inn på de ulike formegenskapene og karakterisere dem. Både, som dere ser her, med at de har karakteruttrykk som er uavhengig av stil, uavhengig av størrelsesorden, altså fra landskap til ting. Og da spør man om en gjenstands egen struktur. Er den geometrisk? Er den amorf? Er den tung? Er den lett? Er den åpen? Er den lukket? Relasjonen mellom formene opptrer også fundamentalt på samme måten i det man spør hvordan er det to former møter hverandre, addisjon, overlapping, stokking eller divisjon. Noen er dominante på grunn av sin struktur og egenskap, noen opptrer i kontrast på grunn av sin struktur og egenskap, og de har kontinuitet og sammenheng mellom dem, eller man har splittelse og kontrast. Og det som styrer de enkelte formene, strukturen under organiseringen av dem, den handler om linjen, punktet og rasteret. Som en stor maler, Kandinsky, sa på 20-tallet, at all kunst handler om punkt, punkt, linje, sol, flekke. Flaten som det som sprer seg, punktet det som samler, og linjen det som leder. All komposisjon går om til det. Om du lager en stol, eller ski, eller by, eller landskapstopp, eller en allé, så handler det om det samme. Så dere aner altså at under historiens variasjoner ligger det grunnleggende prinsipper, arketyper, og at disse prinsippene og arketyper også kan karakteriseres, for de har felles karakteruttrykk i forhold til hva de gjør som rom. The dynamics of architecture, som du ser den neste siste kolonnen, det statiske eller det dynamiske. Der opptrer rommet som tilbud til oss som brukere. Vi vil, for å si det karikert, løpe
i en lang korridor med trønderben, mens vi vil stoppe i et sylinderrom med kuppel. Slik vil vi umiddelbart og lynraskt følge hva rommet tilbyr seg og eller tilbyr seg til deg, tilbyr deg å gjøre, løpe, sitte, stå. For å forstå at det ligger en enorm potensiale hva angår uttrykk i formingsverden ved å forstå denne vekstsforholdet mellom kropp og omgivelse. Dette er altså det arkitekturhistorien illustrerer, og viser altså i sitt enorme formspenn mange måter å tolke de samme utfordringene på. En ting er grammatikken. Enhver disiplin har sin teori til å reie om, altså noe du ser på og forstår og lærer, rett og slett, som akkordene, som bokstavene, men det er jo ikke det som gir kunst. Det er deres egen evne til å kombinere og variere. Men kunnskapen om denne grammatikken gir dere mulighet til å bli kunstner. Altså setningsbygningen, de ulike melodiske frasene, er gitt av dere som individer. Derfor ligger det kunstneriske, det formingsevnemessige, hele tiden ved siden av det å ha den faktiske kunnskapen. Ikke glem nå hva arkitektur er, og hvordan det synliggjøres. Vinkelhake og en slange. Det rasjonelle, kunnskapsgivende, og det som er hvordan tolker jeg dette. Ingen av oss skaper form. Alt er gjort før. Men det vi kan gjøre er å variere, kombinere på måter som er i beste forstand overraskende. Når vi nå skal legge bort denne problemstillingen, jeg kommer stadig til å komme tilbake og smugle den inn, og begynne på arkitekturhistorien, så er det viktig altså for meg å si at knaggene er i denne boken. Mye av selvfølgelig metoden, historien forandrer seg jo ikke, er hentet fra historien, slik at dere har litteratur og forelesning å holde det til, mens forelesningen selvfølgelig har andre utdypende momenter, alt av det jeg snakker. Men altså, i slutten av denne boken har jeg prøvet på to sider å sammenfatte hele arkitekturen. Er ikke det ganske flott da? To sider med bittesmå diagrammer og tegninger, rett og slett bare som huskelapper. Og da er det viktig å igjen gå inn i hvilke ord er det som brukes, og hva er det disse ordene dekker. Det første er at vi for det første begrenser oss til det europeiske. Om jeg gjerne skulle ha holdt på med Asias arkitektur, japansk arkitektur og kinesisk arkitektur, det er det altså ikke muligheter til. Så derfor må vi ha for å kjenne det som er utenfor vår egen stuedør. Og dette behandles kronologisk. Man begynner altså med de første kjente historiske tider og ender med vår tid. Jeg husker, som lærer i mange år, så har vi eksperimentert med arkitekturhistorien. Og en periode så gjorde vi det slik at vi tok fenomenene og illustrerte med historiske eksempler som en del av historien. For eksempel lyset i historien, gulvet i historien, inngangen i historien. Så satte vi opp det temaet, og så brukte vi å illustrere innganger fra Egypten og til Le Corbusier, for eksempel. Resultatet ble at studentene ble komplett forvirret. De fikk altså ingen kronologi. Hvor viktig det er å ha denne nærmest litt pedantiske rekkefølgen, og det er jo slik man alltid har gjort det, helt fra 1800-tallet, det er å sette en kronologi for at man skal få oversikt over utviklingslinjene. Så vi endte jo tilbake til det, selvfølgelig. Etter å ha eksperimentert, da skulle vi bare gjøre det. Og da er det til venstre det som er stilen, eller stilos, det greske, altså håndskriften, som er karakterisert med disse ord. Det heter egentlig, vi har først delingen med oldtiden, middelalder, nyretid og vårtid. Det er de store brokkene. Og innenfor oldtiden så normalt
ta bort det sumeriske og en del andre tilflytende kulturer, så er det Egypt, gresk, eller egyptisk, gresk og romersk. Og dere ser at benevnelsene der, det egyptiske, det greske og det romerske, de er hentet fra de landene der dette oppstår. Man kan si at sivilisasjonsprosessen startet altså nærmest i Afrika, også som vi snakker vi kroppslig sett har startet fra, og så går vi stadig over i denne beskrivelsen. Så vi starter altså med det egyptiske, hvor det står en periode 3000-30 før Kristus, det var svært da, begynner med ca. 3000 og ender akkurat på 30. Dere forstår at det å plassere med punkter innenfor et tidsavsnitt vil alltid bli galt. Fordi at når vi snakker om den norske renessansen, så er det på 1600-tallet, men den virkelig startet på 1400-tallet i Italia. Så det er altså formidlingsveiene som er forsinkede, det er ulike tradisjoner i enkelte land som hindrer stilpåvirkningen, slik at det å sette eksakt derfra til dit ikke er mulig. Men det er mulig å snakke om en grov sekk, så i alle fall ikke, så man unngår denne vanskeligheten med noen arkitektstudenter som har spurt når var den egyptiske epoken. Ja, den var på 1800-tallet. Altså, forstår dere, det er liksom litt for dumt. Man må altså vite at dette var tusenvis av år før Kristi fødsel. Og det greske 700-tallet til 31 før Kristus, det romerske 200-tallet til 300-tallet etter Kristus. Uspesifisert, eller galt å spesifisere det så presist, men allikevel en grov sekk. Og altså oldtiden har da disse landbenevnelsene. Så kommer det plutselig en periode som heter middelalder, som begynner på ca. 300-tallet og slutter på 1400-tallet, der renessansen starter. Middelalderen er en karakter, ikke en karakteristikk, en benevnelse som faktisk er en utskjelling. Det er den perioden som ligger, sier renessansearkitekten på 1400-1500-tallet, som blir fryktelig, hva skal man si for noe, full av overmot, og sier at vi er det beste, og alle denne mørketiden imellom på 1000 år, la oss glemme dem og hoppe over den, og gå tilbake til det gresk-romerske, og da kaller vi denne mellomliggende svarte perioden for middelalder. Altså, det har ikke noe med stedet å gjøre, som i oldtiden hvor vi snakker om det, Egypt, Grekland og Roma. Og innenfor middelalderen er det hovedsakelig fire faser, som er den bysantinske, den ottomanske eller karolingiske, den romanske og den gotiske, som altså tar hver sin tid innenfor denne perioden. Middelalder, som er blitt kalt av flere og flere forskere som en gulltid i Europa. Og som altså nå er gjenstand på masse studier og kongresser. De har på en måte skjøvet den bort i folkopplysningens ånd som kom fra renessansen, men nå er det interesse for middelalderens særtid igjen. Så kommer renessansen, og det er klart at folk som levde i renessansen fra 14. talt til 1600-tallet for sine grått i Attika til bot, at de levde i renessansen. Det er en benevnelse som kommer etterpå. Og renessanse, det betyr jo gjenfødelse. Altså av den gresk-romerske kulturen. Så får man en videreføring av dette i nyere tid fra renessansen altså, til barokken 1680 plutselig setter jeg opp. Og det har jo noe med stilskiften å gjøre, som vi skal. Og barokk betyr ujevn, og var også en utskjelling fra de som holdt seg til renessansens klarhet. De så at dette må ha vært en blindspor med barokk. Det er alt for fantasifull styr. På en måte, en overgang fra manierisme til barokk ødelegger da den, kan du si, renessansens klare logikk med alle disse hysteriske formpåfunnene. Så det var også en utskjelling. Så kommer historismen, som er 1800-tallet, basert på den tekniske revolusjonen, og den sosiale franske revolusjonen, den tekniske engelske revolusjonen. Og historismen er nå en pen betegnelse, men det startet med en benevnelse som vi hadde, nemlig stilforvirring. Det er ikke særlig vennlig. Altså, 100-150 år så løp arkitektene forvirret rundt. Det er jo det stilforvirring betegner.
Så nå har det fått en mer saklig benevnelse, historisme. En periode som låner trekk bevisst fra historien og bruker ulike stiler til å praktisere ulike funksjoner. Universitet passet for det greske, som vi ser fra kunnskapens skugge, mens for eksempel samme arkitektbund tegner middelalderstid rundt domkirken i Oslo, fordi det passer mer med det folkelige livet, og der var det slaktet og alt mulig, og de ble bygget og planlagt på samme tid. Kirkene passet til gotisk stil, fordi det var den perioden i Europa hvor kirken skulle sterkes, og skapte den vertikale oppdelingen mot Gud. Så har man da perioden fra begynnelsen av 1900-tallet, det vi kaller for det moderne. Slik vil altså stilene kunne ha betegnelser som henter sine ord fra ulike kilder. Enten landområdene der den oppstod, som i oldtiden, eller perioder mellom to stiler, som i middelalderen, eller hva den mente seg å være, en oppvåkning i renessansen, og barokken, særtrekk ved formen, og historismen, hvordan man kombinerte ulike stiler til det moderne, det nye, vår tid. Så har jeg sagt at noe av det viktige med å forstå stilene er at de reflekterer holdninger i tiden. Altså, sterkt understreker at det vi gjør er en del av vår samtid. Det er et resultat av en konsensus i samtiden, enighet i samtiden, om hva som er vår tids stil. Og det interessante er, og det er mange som har holdt på å undersøke dette, det er at samtidig nesten så opptrer de samme stiltrekkene, det være seg innenfor landskapsplanleggingen, byplanleggingen, husplanleggingen, bygningsplanleggingen, og møbler. Altså, det opptrer de samme stiltrekkene nærmest uten at de har snakket med hverandre. Det er også noe som heter zeitgeist, eller tidsånd, som er et veldig vanskelig begrep. Hvor kommer det fra? Hvordan er det mulig at de samme formene oppstår omtrent på samme tid, selv om det ikke har vært noen fysisk kontakt mellom dem? Dere vet jo at Heyerdahl, han skulle jo bevise det motsatte, at det måtte være fysisk kontakt. Ved at du seilte fra det ene kontinentet til det andre, tok med deg ideen og plantet andre steder. Men det interessante er at Egypten bygget pyramider 2000 år før Kristus, og det samme gjorde de på Sydamerika. Bygget trinnpyramider. Altså, man kan si seg, hadde de fysisk kontakt? Kanskje man finner det. Og hvis ikke, så er det faktisk slik at de samme formene kan oppstå uavhengig av hverandre. Men altså, vi lever i en samtid, og vi er påvirket av samtidens stiluttrykk. Slik har det vært gjennom ordene hele veien. Men altså, som jeg skal vise, det varierer av de grunnleggende arketypene hva angår forming. Men stiltrekkene, som er altså det som har med romholdning, ornamentering og så videre, det er samfunnsbestemt. Marionettebestemt, som jeg sa. Men alltid må man stille spørsmålene nå. Det er vel ikke bare slik? Nei, selvfølgelig er det ikke bare slik. Som jeg fortalte det i går, det er mange linjer som viser at det er ikke spørsmål om revolusjoner, men om en evolusjon, hvor du bygger på motiver som dukker opp gjennom århundrene, hvor du har det romantiske og det klassiske, hvor du har det fra det enkle til det kompliserte, fra det kompliserte til det enkle. Så det er røde tråder som forbinder det sammen, selv om det er karakteristiske særtrekk med hver periode. Dette henger altså sammen med tidsånd. Og tidsånden, hva er det? Jo, tidsånden, det er samfunns ideer, politiske systemer, økonomi, religion, verdensforståelse, landskapspåvirkninger, som bare sammenfattes i ordet tidsånden. Og da er det altså spørsmålet igjen å finne ord som søker og dekker disse. Og dere forstår, nå snakker jeg som en journalist, som alltid starter en artikkel med en ingress. Det vil si en overskrift og en ingress. Hovedpoenget, og så vil artikkelen, eller forelesningen i dette tilfellet, litteraturen og bøkene, nyansere bildet.
Men for å lære må man alltid starte med knaggene, som du forstår. Og fordypning betyr at man ser at knaggene ikke er nok, fordi det er store variasjoner. Derfor så vil ikke arketypene, for eksempel takets arketyper, veggens arketyper, gulvets arketyper, som vi kommer tilbake til, være en designteori. Det er bare spørsmålet om det tilfanget av muligheter som man har som skapemenneske. Jeg håper dere merker det, at det er en måte å tenke prinsipielt på, og en måte å tenke stadig variasjoner på. Og pedagogisk må man starte med prinsippene, for at disse skal gis til egen fortolkning. Og det er ordene som karakteriserer holdningen. Egyptiske, det kosmiske. Man søkte uforandelighet og orden. Det menneskelige hos grekerne. Individualism og frihet. En kort periode på 400-500 år, som blomstret opp i Aten, hovedsaker. Så vil man si menneskelig. Kvinnen, hva med den? De hadde jo ingen frihet, det var bare mennene. Og det var de friborne, det var ikke slavene. Så alle ting må tas med en klype salt. Men det som var den idébærende i samfunnets styrende skikt, det var altså tilbake til mennesket. Kjenn deg selv. Kjenn naturens elementer. Ikke tro på alle gudene, men gå inn i materien. Derfor er forskningen startet der. Hele vår kultur, vann og kunst, maleri og skulptur startet der. En kort blomstringsperiode. Kastet av seg den egyptiske 3000-årige tradisjon, hvor det uforanderlige var overskriften. Så er det romerske, som var et soldaterike, full av ingeniører og blod, svette og tårer. Det var det erobrende holdningen. Hva er nå det? Jo, jeg skal forsøke å illustrere det når vi kommer til det. Hvor det viktigste var i samfunnet organisering og lederdominans. Og det betyr at straks følger arkitekturen etter, som jeg skal vise i neste kolonne, for å si det sånn. Så kommer den kristne ideologien og dominerer Midtland, gradvis fra Roma på 300-400-tallet. Alt dette skal vi komme inn på. Og arkitekturen forandrer seg til et abstrakt bilde av himmelriket, altså en helt annen arkitektonisk utfordring, hvor det var den kristne ideologi, den religiøse ideologi kristendommen, som så på oppe og nede som et sammenhengende prosjekt. Gud og mennesker handler sammen. Dette er altså det altomfattende synet, hvor altså det kristne verdenssyn skal gjennomsyre alt hva du gjør. Blant annet så står det i bøker, dansesbøker fra 1200-tallet, at hvis du gjesper, for eksempel, du står og snakker med henne, så begynner du å gjespe, så skal du straks kaste et korstegn over munnen din, sånn dass. Hvorfor? Jo, fordi det å gjespe når du snakker med en annen, det er tydelig tegn på at det ikke er noen kommunikasjon og åpenhet som du altså skal ha for noen medmennesker, men faktisk stenger for å gi faen i hva han sier, at herregud, noe så kjent, åh, skal du komme på, og så er det på korset. Altså det vil si, det religiøse og det dagligdagse skulle integreres i et altomfattende system. Og hele kristendommen er basert på inkarnasjon, altså at Gud blir menneske. Like før jul. Og dere vil merke at jeg blir romer og soldat når jeg snakker om romertiden. Jeg blir filosof når jeg snakker om grekerne. Og jeg blir prest når jeg snakker om middelalderen. Så jeg bare forbereder dere at kan man si, den rollen man går inn i beskrivelsen må være på objektets premisser. Så er det da renessansen, hvor tidsholdningen kan sies å være intellektuell. Man orienterte seg mot kunnskap, humanisme. Det kjenner igjen fra det greske. Man hopper altså over hele middelalderens syn på det livsfornektende. Det er det indre mennesket som er vesentlig. Frans av Assisi luktet vondt hele sitt liv, for han vasket seg ikke. For det å vaske seg, det er det samme som å liksom tenke på det ytre. Det skulle kunne man jo fungere bort i ting som var nytt. Behagelig, som da en munk og en kristen ikke skulle bedrive. Så altså renessansen med det intellektuelle. Dette skal vi jo selvfølgelig gjøre. Så har du barokken, som viderefører renessansen, men opp i
utblåse det totalitære. Du får en åndskamp mellom katolikker og protestanter som førte til kriger og stilheter. Og du får en kamp mellom de selvstendige republikker som var basis for renessansen, til diktaturer, enevelden. Straks så forandrer arkitekturen. Og arkitekturen, den blir da totalitær. Man legger vekt på dominans og syntese. Alt skal underlegges store, overordnede system. For første gang får man altså for eksempel encyklopedi, eller hva skal man si, for noen store oppslagsverk som samler all verdens kunnskap. Fra altså individualisme til syntese. Og dette skyldes altså at da er det samfunnsholdninger, systemer, som dominerer tiden, og straks illustrerer arkitekturen det. Så er det da historisme, hvor du igjen har individualisering og mangfoldighet som poeng. Dette med 1800-tallets borgerskap, ikke lenger fyrst, ikke lenger det totalitære, ikke lenger kirke, men borgerskapet, handel, gir frihet og basis på industrialiseringen, hvor du bør være født og noe, du kan være godt ut og bygge opp en industribedrift. Og drive handel, det var hele basisen for historismen. Og derfor så blir det en arkitektur hvor man stjeler, avhengig av sin egen individuelle lyst, stjeler stiltrekk fra historien. Jeg syns det, men du behøver ikke syns det. Aha, du vil bo i et gotisk hus hvor du innbilder deg at du er geistlig, du er litt fin på det, mens du vil gjerne altså bo i et hus som er renessanse, fordi at du har et stort bibliotek og forsøker å bygge opp en intellektuell image. Det er individualism, det er historisme, som altså er, kan du si, blanding av økonomi og holdninger og ideer som dominerer tiden. Og når jeg sier hvem dominerer tiden, jo, det er det ledende samfunnsskikt. Alltid det ledende samfunnsskikt. Det man vet er at folkearkitektur bare tar imot noen stiltrekk, det risler ned stiltrekk, mens de er det mest kontinuerlige, uforandrelige, gjerne basert på jordbrukssamfunn, arkitekturhistorien som finnes. Mens der oppe, i høytradisjonen, som sosiologene sier det, der er det stadig skiftninger, fordi samfunnet skifter. Og så drysser det ned noen stiltrekk. Man kan se på et stabbur, som er nøyaktig den samme type fra middelalder ned 20 år til. Men så er det noen ornamenter som viser, det er fra barokken. Det er renessansen. Det er middelalder. Men det er bare bittesmå. Vær sikker på altså at en sosiolog sier høytradisjon og folketradisjon, eller høytradisjon og den store tradisjonen, folketradisjonen, så er det, når vi skal se på skiftningene gjennom historien, så er det høytradisjonen vi snakker. Det er ikke fordi at vi nå skal gi oss i vold og være interessert og synes det er riktigst hva konger og fyrster og geistlighet gjør, men det er bare der er det ideen skapes. Sett om man liker det, eller ikke. Det var jo interessant, da jeg begynte som lærer i sin tid, så var det ML-erne som styrte alt. Jeg vet ikke om dere har hørt om marxist-leninister, som gikk rundt med rød bok til Mao og alt mulig. Og da var det altså opprør hele veien, så hvis man da kom et lite pip om Ludvig den 14., så gikk halvparten av forsamlingen. For vi ville ikke lære om den slags. Vi skulle lære om folket og hundehus. Og jeg husker det var en kollega av meg i København, som glimmelverket, som da sier Thomas Mobius, og så du må ikke begynne med Ludvig den 14., du må begynne med at når det gjelder Versailles, så var det 5000 arbeidere som døde under bygningen, da blir Versailles et arbeiderdokument. Så et slags monument for arbeid. Start med det, du, og så kan du så vidt smutte til en bygning. Sånn hadde vi det. Sånn er vi også avhengige av hva tidens holdninger er. Men de facto er det at stiltradisjonen er høytradisjonen. Og så er det da vår tid. Og hva er nå det? Hvordan kan det sies? Frihetslengsel. Frihet, mest ikke. Men det er to typer frihet. I begynnelsen av 1900-tallet, den kollektive frihet, som erstatter, sånn som vi lever nå med begge beina midt i det, særlig etterkrigstiden, så har man den individuelle frihet. Og dette gir seg arkitektonisk utslag.
Altså, la meg nå bare få understreke. Stilen har ulike stikkord, hentet fra forskjellige forutsetninger. Tidsholdningene har visse stikkord man kan prøve på. Og hva da med arkitekturuttrykket? Jo, arkitekturuttrykket reflekterer tidsholdningen. Ved at i Egypt legger man vekt på det evige i formene, med massivitet, romlukning og symmetri. Hos grekerne er det romindividualisering, hvor det legges vekt på funksjonsforskjeller, fristilling av bygningene og skjelettsystem, som åpner mellom ut og inn, i motsetning til det lukkende massivsystemet, som lukker mellom ut og inn. Det romerske er det monumentale som er det vesentlige, aksialitet og symmetri, søyler og bue som det vesentlige, med velve som det store innsatte i arkitekturhistorien. Så går vi opp til middelalderen, hvor alt som skulle være av formene skulle åndeliggjøres, med at formene stod som symboler, og vegger og elementer som hadde med teknologi skulle dematerialiseres og være åndelig. For husk, det var himmelriket som var forbildet for alt. Og der oppe er og vil dere ikke oppleve tyngdekraften. Den er opphevet, det svevende, det eteriske, det åndelige. Og hvordan bygger man slik? Det er altså middelalderen. Og så er det renessansen med det geometriske, det klassiske og det geometriske som det vesentlige for hele arkitekturoppfattningen. Barokken, det dramatiske med overlappende former, aksialitet og dynamikk i hele romforståelsen. Historismen, flertydighet med stilblanding som det vesentlige, mens hva da med det moderne? Det er ett i sitt kort, som er basis for det moderne. Og det er Le Corbusiers dominum. Det vil si at du har søyler som bærer et dekke. Søylen går videre, bærer neste dekke. Søylen går videre, som bærer neste dekke. Det er prinsippet for hele moderne arkitektur, hvor altså konstruksjonen er uavhengig av veggene. Det vil si veggene kan ligge som en curtain, altså som en teppe i glassrull, for de bærer ikke noe. De kan tas bort fullstendig, men du har fortsatt huset og husets elementære elementer. Du får et åpent rom. Det er poenget med modernismen. Stil, frigjøring av tid og sted. Teknologi som det aller viktigste, og den fri plan. Stakkars dere, her får dere alt på en gang, men det skal utdypes, det skal falles til ro, og dere skal få flere pauser. Denne måten å tenke på, med disse altså stikkordene, fra det egyptiske som vi skal snakke om i dag, for eksempel det menneskelige hos grekerne med individualisering i arkitekturuttrykket, gir seg uttrykk på alle nivåer. Landskapsbehandling, byformen og bygning. For eksempel ved at, hvis vi tar det greske, så utifra individualtankegangen, at landskapet var full av krefter, så skulle man tilpasse seg landskapet. Ikke bare fare over det, eller lukke seg bort fra det, som egypterne gjorde. Når det gjelder byen, så altså skifter man mellom den organiske landskapstilpassede by i visse tidligere perioder i gresk kunst, til rutebyen under den hellenismen, pionerbyene, de varierte altså med forskjellige bytyper. Og så ser vi når det gjelder bygningen, er det visse viktige byggeoppgaver, som tempelet, teatret og stua. Nok om det. Dette er altså en oppsummering med disse stikkord på det vi skal starte med.